Det er så mange ting vi alt begynner å ta som selvfølgeligheter igjen. Den høytidlige åpning av det første storting efter krigen samler ikke noen overveldende interesse. Og dog er det den begivenhet som mer enn noe annet symboliserer vår gjenvunne frihet og demokratiets seier over diktatur og voldsmentalitet. Kongen og kronprinsen kommer. Den ytre ramme av høytidligheten er preget av enkel, men verdig tradisjon. Efter å ha lest trontalen forlater kongen ledsaget av kronprinsen og det øvrige følge at det stortingets haller og kjører tilbake til slottet. Og så kan det 90. ordentlige storting begynne sitt virke.